Stolt av gutta? Ja, det er jeg. Det gjennomfører 100%. Vi slipper til en målsjanse, og det er etter 20 sekunder. Ellers så synes jeg vi er tålmodige, og vi er flinke og styrer matchen. Og fikk til slutt til på byllen, og det var vi fryktelig glad for. Vi hadde full kontroll i første gangen og skulle bare fortsette i andre, men da kom Vålerenga litt mer med. Ja, de kom litt mer aggressiv og tora mer, og tora stå høyere. Og så gikk de på seg et par overganger der, og da ble de litt forsiktige. Og så så vi at etter 60 minutter så var de fryktelig sliten, og da tok vi over igjen. Og siste halvtimen så kjører vi jo over dem. Ja, det var som du hadde spådd, og det var, ja, nå blir det sang her bak her. Det er sånn det skal være.